Mitt navn er Håkon Astrup. Jeg jobber på aksjeanalyse i DNB, hvor jeg har ansvar for bank- og finanssektoren. Så det er da banker, forsikringsselskaper og inkassoselskaper. Jeg har gjort dette i over 10 år, og jeg synes det er ekstra spennende, for dette her er bindeleddet mellom da realøkonomien på den ene siden og finansøkonomien. Jeg synes det generelt at det ser ganske lovende ut for banksektoren fremover der man er i dag. For det første så ser vi nå konjunkturen av at renten skal opp. I Norge nå så tror jo DNB Markets at renten skal opp allerede nå i 2021. Og høyere renter, det er bra for marginene til bankene. Samtidig så man jo høye utlånstap i 2020. Vi tror at utlånstapene skal ned fra det nivået vi så i fjor. Og så ser vi også for oss at utbyttene skal øke fremover. I forbindelse med pandemien så har det vært restriksjoner rundt utbyttene til bankene, og vi tror at de vil bli lettet nå i løpet av 2021. Så den kombinasjonen der, det lover bra for bankene. Som nummer én vil jeg ha sett på Sparebank 1 SMN. De har en fantastisk markedsposisjon i Trøndelagsregionen, og vi tror de fortsatt kommer til å levere høy lønnsomhet. Den andre aksjen jeg ville trukket fram er Sparebank 1 SR Bank. De har også hatt historisk sterk lønnsomhet, og nå har det lovende vekst også utenfor sitt gamle markedsområde. Og den siste aksjen jeg ville trukket fram, det er forsikringsselskapet Storebrand, som vi ser frem og kommer til å levere ganske gode utbytter og tilbakekjøp til investorene. Det er mange gode grunner for å putte pengene sine i nordisk bank og finans. For det første så er det jo de nordiske økonomiene, de er stabile. Det er da lite variasjoner i økonomisk vekst, noe som da gavner nordiske forsikringsselskaper og nordiske banker på en bra måte. Samtidig så ser vi at det er høyt innslag av digitaliserte land og innbyggere, noe som da typisk gir lavere kostnader for bankene. Så vi tror at den historiske lønnsomheten de bankene har hatt kommer til å fortsette også fremover.